Ole Bull Scene i Bergen var et av mange teater som måtte stenge i mars, og det har vært stille i salen siden den gang. Nå starter de vekentlige humorshow på en helt ny og annerledes scene. Å, det er gøy at du kommer hoppe inn. Det er veldig gøy. Det er ikke mange kvadratmeterne de har å boltre seg på. Vi later som om vi er i et studio som ser ut som det er helt fantastisk rent fysisk, men sannheten er at jeg egentlig bare sitter foran en stor green screen. For det er slik Lykkeshow ser ut når det sendes fra den virtuelle verden ut til publikums dataskjermer. Det ser jo ut som vi har bygget om Telenor Arena til Ole Bull Scene, så det skal jo bli ganske spennende å se hvordan det blir. Wow! Det er jo det som er så fantastisk når vi sitter og ser det etterpå, så bare ser det så drøyt svært ut som vi kan se på skjermene bak. Så. Nei, det er kjempekult. Yes! Kjør! Både Ole Bull Scene og medieselskapet Myreze er stengt i koronakrisa og kjører dugnad for å få showet på lufta de kommende torsdagene. Det er jo mye press for det ikke blitt gjort før. Så vi må bare holde hodet kaldt og så ser vi hvordan det blir. Koronatiltaket gjelder også i det lille studioet. Over til deg, Grim! Programleder får bare ha én gjest, regissør styrer showet hjemmefra, og de tre andre komikerne bidrar digitalt. Det er så digg å være isolert, Adrian. Håper det blir veldig bra. Om ikke annet så har i hvert fall jeg og kollegaene mine og vennene mine det veldig gøy på jobb, om ikke annet.